you know about how to score in a foreign country. Yeah, what do you do all day? Not that much. I thought that new promotion was supposed to be a lot more work. Season's gone. Now I sit around pretending. Potete, denne påsen er levert av Vang gård. Er ikke det på Toten da? Jo, det er her på Toten. Og nå står jeg faktisk på Vang gård, og jeg står her med selveste potetbonden, Per Odd Gjestvang. Og du, hvor lenge har du drivet denne garden her? Siden 1994. 94. Og hvor lenge har du levert potet og kims? Ja, en far har vel levert helt siden tidlig på 80-tallet. Ja, hvor mye lever du løpt av en sesong? Cirka 900 tonn. Hvor mye potetgull blir det av det? Det er mye. Nå har jo jeg en karriere faktisk som potetplukker. Har jeg drivet i hvert fall 6 eller 7 høstsesonger og plukker. Og nå får jeg lov til å prøve meg litt på grimmat, ja, eller? Ja, vi får se på det. Når de blir med på jordet, da, så kan vi se på poteten. Da stikker vi på jordet! Ja, nå har jeg fått med meg gode gamle klær mine, så sko her. Vi er med i 7 sesonger. Og nå skal jeg opp og prøve meg på grimma. Dette er ganske god på enkelt, altså. Da er det stein her, så vidt jeg husker. You put the stone here, if you have so. Noen vil sikkert få sånn at folk er kjappere enn meg, men det... Neida. Jeg synes det er litt koselig å begynne med gamle dager. Ja, disse potetene her, de skal til Kims. Ja. Disse skal bli potetchips. Ja. Og sånne egenskaper er det den har som gjør at den er bra? Det er liksom innmaten i poteten da, som skal bli chips. Og hvis det er svarte flekker som kan bli svart chips, eller for høyt sukkerinnehold, for lavt tørststoff, så vil det påvirke chipsfargen. Og da får du til den chipsen du vil ha. Og i tillegg så er det også smak, er jo viktig da. Ja, så dette er slik potete som noen vil ha på Kims, eller? Dette er den beste chipspoteten, dette er Saturn da. Hvor mye får du fra liksom, bønder her på Toten? Vi får cirka halvparten av det vi bruker, 7000 tonn cirka i løpet av året. Og mye potetchips blir det? Ja, det blir mellom 6 og 7 millioner påsår i året. Tror du vi kan få se litt hvordan de lager dette her, eller? Ja, det skal jeg gjerne vise fra. Hva skjer her? Her kommer poteten fra grillavdelingen, og så går det da videre herifra og inn i frityrkokeren vår. Litt større enn en vanlig pomfrikoker. Her er det ca. 4000 liter med solsikkeolje. Inn i frityrkokeren her sitter den i ca. 3 minutter. Da er det ca. 160-70 grader. Vi kjører ca. 100 påser i minuttet på 3 maskiner. Så i løpet av en time så blir det jo 6000 påser da. Det er etter mye da. Takk for besøket. Ja, ferdig nå. Tror jeg det har vært mulig å ha fått en liten smaksprøve eller sånn? Ja, vi har inn her, vi skal gå inn og så... Ja, men jeg tenker bare ikke så ja. Mye også. Nei, men vi har litt her som du kan få med, vet du. Går det bra, Gustav? Ja, det går veldig bra. Men, det går bra. Takk for besøket, Gustav. Du, selv takk. Vi prates. Vi prates, ja. Ha det okay. Bra. Alt går i grisen, heter det. Vi skal jo se da, om vi liker dette her. På lørdagskveld så får de chips. Får de hår lørdag? Ja. For Kims. Åh, skal du ha litt mer? Nam. Hæ? Ja, men Gustav, jeg sa jo litt spesat av linja. Nå må vi starte helt på nytt da.